Godt humør på tribunen, men litt avventende stemning der også, Lise. Ja, nei, det er jo ingenting som har forløst seg enda, men dette kommer utover andre omgang. Her får vi sjansene som har vært i første omgang. Det var Odd som kom i gang med, ja, vi er litt snille som kaller det sjanse, men det var en av de få glippene i Molde-forsvaret. Det er Jone Samuelsen som kom på et av sine karakteristiske løp, og Sjala treffer litt urent. Og så svarer Molde på dette. Fredrik Gulbrandsen blir presset hardt utover. Men det var altså de største sjansene de første 10 minuttene. Det var to lag som sto tann mot tann. Så kom det litt flottere perler etter hvert. Her er den vi allerede har sett. Jone Samuelsen først tar imot med høyre, og så på halsbretten med venstre. Flott avslutning, flott redning. Og Vegard Foran brenner av på frispark etter drøye 20 minutter, og Lars Christian Eriksen viser litt John Terry-takter og offrer hodet sitt. Godt gjort, lett å dukke der. Det er mer Molde og Mathias Mostrøm som tester André Hansen med en strak, fin vrist. Keeper har nok ganske god kontroll. Og så er det dødballer som Molde var farlig på gjennom hele kampen. Her er en orgie av spillere som ønsker å score. Det er Daniel Chimachoku som til slutt får en tå på ballen. Men André Hansen setter seg rett og slett på den, og ved det avverger en scoring. Og helt til slutt et angrep i Odd Ånd opp til Frode Jonsen, tilbake til Jakob Hurme, som brenner av med utsiden av høyre. Godt teknisk utført, nære. Sendingen fra NM. Bentley nå. Det blir for enkelt. Det blir for enkelt mot Molde, som står godt. Den største suksessfaktoren til Odd i år har vært innlegg og masse baller inn i 16. Det har vært lite av i dag, og det er for dårlig Odd, men samtidig fortjenesten til Molde, for de nekter mye innlegg. Men her, sånn som her, spiller Odd for ballen mye rundt. De må inn i boks. Og da blir jo også et av Odds farligste våpen borte, nemlig Frode Jonsen. De prøver nå å oppildne sine Skiens publikum. Jone Samuelsen, Hurme ute til høyre. Dårlig pasning fra Samuelsen for en gang skyld. Gashi jobber den. Godt opp. Og så er han uheldig igjen, Jone Samuelsen. Det er mye som butter for Odd akkurat nå. Får det ikke til å stemme. Fagermo har gjort alle sine bytter. Et alternativ er å kjøre Steffen Hagen opp på topp sammen med Frode Jonsen og begynne å slå lenger. Fin jobb her av Elunossi mot Gashi. Fin tunnelpassning. Hussein inn i 16-meteren. Får avsluttet der også. Blir et hjørnespark. Forløpig så har Molde god kontroll på dette her akkurat nå, Tom Nordli. Ja, de har god kontroll, men tar et halvt sekund og skårer et mål. Det er 4 minutter igjen av ordinær tid. Nå flytter ikke opp folk omtrent på corneren heller. Det er lenge å holde ballen ned med cornerflagget i 4+4 tillegg, som det sikkert blir. Fryktelig god tid, Molde-spillerne nå. Elenossi. Fint til Flo. Fin detalj. Så blir han tatt rett utenfor 16-meteren. Det er frispark i god posisjon for Molde, og her kan de la minuttet og sekundene gå. Greit frispark. Flo har vært god. Hussein har jobbet hardt. Ligger igjen med 4 mann her nå, Molde, mens Odd legger igjen 3. Og derfor er Molde 4, fordi Odd er 3. Hussein skal
slå inn. Og den fri, og der det 2-0 vel! Ja, det mål for Molde, og det definitivt toppskåreren i Eliteserien for Molde gjør det. Mohamed Elionossi, for en sesong han har hatt. Det ser ut som situasjonen er avverget, og så detter han rett ned i beina på han. Returen og setter han. Fantastiske bilder her. Mohamed Elionossi for Molde sørger for at de nå etter alle solemerker tar the double. Andre Hansen gir en retur. Rumpa til Singh gir ballen tilbake til Elionossi. Uheldig der Steffen Hagen som slår klareringen rett i spilleren. Men Elionossi er der og setter den via Andre Hansen og inn. Da blir man så glad. Fjerde mål i cupen her, Elionossi. Og se på disse jubelscenene. Og nå er vel denne kampen kjørt. Det ett minutt av ordinær tid å gjøre det på for Odd. Og utover i denne andre omgangen her så har de hatt sørgelig lite å by på mot et hardtarbeidende, aggressivt godt Molde-lag. Molde kommer igjen, og det Sigurd Larsson som blir tatt. Ingenting. Om vinker Skullerud på Daniel Berg Hestad som nesten ufrivillig smågå-jogger bort til benken. Det virker som han ikke er brysjant i to minutter så mye. Odd jager en redusering her nå. Men det har vært litt tafatt for Odd fremover. De har rett og slett møtt et bedre lag i dag. Det har blitt tydelig utover i denne andre omgangen. Ja, Odd har vel ikke skapt noen særlig målsjanser i andre omgang. Gråtende folk på tribunnen. Da ser vi mye fotball på tur. Det har vært en fantastisk ramme rundt denne cupfinalen. Det har vært fest i Oslo hele helga. Et fullsatt Ullevål stadion. Det er sånn norsk fotball burde være hver eneste kamp. Fulle tribuner. Motstrøm som skal ut. Nå får Daniel Berg Hestad enda en cupfinale. Sin femte cupfinale. Han var her når Molde vant i 1994. Han var her når Molde vant i 2005. Også i fjor, og nå skal han få et par minutter. Det er lagt til 4 minutter. Molde kommer. Molde har full kontroll på dette her. Hvor mye skal det bli, det spørsmålet. Elionossi, målskåreren. Ja, den går via et Moldebein til hjørnespark, og da skal vi vel få bytte. Han var med på tapet i 0-9, men ellers så har han vært med på 4 Molde-seire her. Daniel Berg Hestad som går ut for Mathias Mostrøm som har gjort en kjempegod kamp. Men der mister Molde. Daniel Berg Hestad, hør på jubelen. Molde har hjørnespark, og tida går. Det er fryktelig stille bak målet til Håshol Nyland nå. Her Odd-supporterne har begynt å vende nesa hjem. Det i seg selv er skuffende. Her bør de stå og hylle laget etter en god sesong uansett. Sigurdarsson tar med seg ned mot hjørneflagget. Nå skal få tida til å gå, så vender han innover. Han driver med litt show mot Jonne Samuelsen. Offside. Offside. Halvannet minutt å gjøre det på for Odd, men det er for lite, vel. Egil Flo vinner mot Frode Jonsen. Ha
Kanskje ikke en av de mest velspilte finaler for det blåtte øyet, men tett, intenst hele første omgang. Molde klart best i annen, uten at det har vært flust av målsjanser. På slutten her da. Jone Samuelsen blir bare dyttet rolig over enden der av Per Egil Flo, som har gjort en veldig god kamp for Molde i dag også han. Både defensivt, men ikke minst offensivt. Ja, de har vært bedre på venstre siden av Molde i dag. Odd har gjort leksa siden, stoppet mye Mostrøm og Linnes på høyre siden. Men Per Egil Flo har bidratt mye på venstre. Og Ørjan Håsjold Nyland, keeper for Molde med utspillet, tar etter alle solemerker tre år på rad da, med cupgull. To forskjellige klubber, det har ingen gjort før han. Det er bare Molde-fansen som høres ute på Ullevål nå, naturlig nok. Tiden er ute. Odd får en siste mulighet her. To mann rundt Frode Jonsen, konsekvent. Over tilleggstiden, har hatt et bytte. Hafsås. La Bentley holde på litt grann. Grøgaard. Så kikker Hafsås på sin klokke, og det er over på Ullevål. Molde vinner for andre året på rad sin fjerde NM-titel totalt her på Ullevål, og for noen gledescener ute på banen her. Stor sesong av Molde. Dobbel. Og det var mange som trodde det var vanskelig. Et av noe Tor Ole tok over for Ole Gunnar Solskjær, men har gjort en formidabel jobb og videreutviklet laget, og ikke minst defensivt. Herlig innsats fra Molde. Fredrik Gulbrandsen gjorde 1-0 for Molde. Så var det Elionosi for Molde som gjorde 2-0. Og se på disse gledescenene. Daniel Berg Hestad inne i sin femte cupfinale. Og dette betyr fortsatt akkurat like mye. Målskårer Elionosi gjorde 2-0 her i denne andre omgangen. Og Tom, sånn som kampen skred frem her, så var det ingen tvil utover i andre omgang. Molde var best. Ja, de var best, men samtidig så når det er 0-0 og står 1-0, så kan alltid alt skje i fotball. Og det var lite målsjanse begge veier, tett og tøft, men fortjent at Molde vinner. Men det var ikke noe sånn soleklart at det ville gå sånn før 2-0 satt. Så får også Odd velfortjent applaus her. Fantastisk sesong for Odd. Har det vært sin første medalje i Eliteserien og også i en cupfinale, men det holder ikke helt inn. For Molde kan juble og klappe på Ullevål stadion. 2-0 ble det, og det var ingen tvil utover i andre omgang. Andreas Toft og Tom Nordli er tilbake når disse heltene fra Molde skal opp og hente sine velfortjente pokaler. Av og til skjer rettferdigheten fullest også i fotball, og Gard Eide. Ja, så absolutt. Som kommentatorene sier, så var det utover i andre omgang ingen tvil om at Molde var et bedre lag enn Odd. Altså, det kunne se ut som at Molde bytte seg sterkere og bytte seg faktisk svakere. Og også individuelt sett så steg liksom Molde-spillerne fram i andre på en helt annen måte enn Odd-spillerne. Odd-spillerne virker trøtte, litt ideløse og litt for lite tempo helt oppe til å bryte gjennom et meget, meget solidt Molde-forsvar. Ja, Lise, vi har fått to favoritter som har tatt cupmesterskap denne helgen, og dette her ble til slutt sånn som vi kanskje trodde på forhånd.
Ja, det var kampen var beskrivende for hele sesongen egentlig. Molde har vært gjennomprofesjonelle, og når lag begynner å føle at de kommer opp på siden av Molde, så bare girer de om ekstra, og forskjellet blir faktisk ganske stor på slutten. Og det vi må berømme, det kan jo ikke la være å snakke, kanskje snakke fotballfag nå. Nei, jeg tror ikke vi skal måle fettprosenten til Vegard Forhund akkurat der, i hvert fall. Ja, hvor var jeg? Jo. Men det jeg prøvde å si, jeg skulle ikke hylle noe av disse bildene, men jeg skulle hylle det faktum at Molde er ekstremt flinke, og i dag var de også veldig flinke på å respektere motstanderen nok, til å ha nok forbehold i spillet sitt, og bare male på videre, og når motstanderen ikke klarer å stå imot lenger, da kommer Elionussi, da kommer Per Egil Flo, da kommer de der de bytter posisjoner, og spissene på topp skal honnør for at de hele tiden satte presset, og det er med på å gjøre det finspillet mulig. Våre to menn fra P3 er medgangssupportere, så de har selvfølgelig flyttet seg til Moldesvingen. Yes! Oh, ja. Jeg er jo den første sørlendingen noensinne som kan være i vinnersvingen her på Køppedal, så da er det heia Molde for alle pengene fornøyd med kampen. Ja, fy faen, det ble en skikkelig bra kamp til slutt da. Det var spennende en stund, men nei, det ble bra. Veldig bra. Det var en grei stemning her når Daniel Berg-Hestad kom inn på. Ja, selvfølgelig. Jeg er veldig stolt av henne. Det var som kongen i Molde. Ja, altså som trondhjemsgutt så er det utrolig rart å stå her og feire med Molde-gjengen, men det er heia fotball. Det er heia fotball, det er det ingen tvil om. Vi sier takk til Tete og Sven som har podcast på P3 som du kan høre på. Her er Tor Ole Skullerud ute og tar dagens trim, og det er velfortjent. Dette må være utrolig deilig. Ja, det er klart det må være fantastisk. Han har jo forfektet på forhånd at dette ikke har latt seg irritere Dag eller Fagermo, men det er ikke det som gjør at dette er fantastisk for han å slå Odd. Det har vært en vanvittig oppgave for han å hoppe etter Ole Gunnar Solskjær, og det jeg synes han har vært dyktig på er å være konsentrert med det defensive arbeidet. De har blitt bedre defensive, mer strukturert, i tillegg mer gjennombrudshissig enn de er for hva i begynnelsen av sesongen i fjor. Så faktisk er dette laget videreutviklet med eller uten kapitalisme, for å si det sånn. Nå skal vi ned til Harald Tingnes, som har med seg en mann som i hvert fall ikke er så glad som disse vi ser nå. Ja, Steffen Hagen ser bort på en Molde-gjeng som jubler. Hvordan er det? Jeg vil se minst mulig, men jeg har ører, så jeg må høre. Nei, det er klart, jeg skulle gjerne ønske at det var vi som kunne feire, men Molde, de var hakket vassere enn oss i dag. Et lite knepp. Vi var mye bedre enn vi var i siste seriekamp, men det var ikke nok dessverre, så... De har vært best i hele år. Tor Ole Skullerud skal komme inn her. Jeg må få lov å gratulere. Nei, jeg klarer ikke helt å beskrive det. Det har vært en fantastisk sesong, og vi kroner det med cupen nå. Så det bobler innvendig. Ja, hvordan er det å ta hjem den siste kampen, den store, store cupfinalen? Hvordan kjennes det inn i? Det er et voldsomt kick. Jeg er så stolt over disse gutta mine og det vi har fått til. Og igjen, fantastisk prestasjon. Fortjent seier. Og vi har vært Norges beste fotballag i 2014, og det vi får som fortjent. Fortell om andre omgangen der dere loser dette her i havn. Jeg synes vi sakte men sikkert spilte oss mer og mer inn i det og fikk større rom, og sjansene kom etter hvert. Lignet på kampen i Molde for 14 dager siden, synes jeg. De brukte tid på å bryte ned Odd, og det var en tøff match, men det var en fortjent seier. Og så ga du Fredrik Ulbrandsen tillit helt til han skårte. Ja, vi gjorde det, og han skårer på bestilling. Fredrik, du må få deg inn her. Skårer på bestilling, sier Tor Ole Skullerud. Gratulerer med dagen. Takk for det. Hvordan oppleves dette? Nei, jeg visste ikke hva jeg skulle tenke når jeg så den gikk inn i mål. Det var fantastisk øyeblikk, og vi har vært helt fantastisk i hele året og vært veldig solide. I dag så spiller vi veldig bra, så jeg er fortjent. Hvordan var det mot av hyllesten fra fansen, dere? Nei, fantastisk. Det har vært fantastisk i hele året. Jeg ser mange som møter opp i dag og hvor mye det betyr for Molde by, så det er helt utrolig deilig. Når jeg så deg Hedda utenfor her i andre omgang, så tenkte jeg at dette her skulle kanskje ikke bli dagen for Fredrik Ulbrandsen likevel. Var det begynt å snike seg inn litt tvil hos deg også, eller? Nei, jeg vet jo at det kommer til mange sjanser på en kamp, og man bommer på sånne store sjanser, så man må bare prøve å omstille og bare tenke at det får en ny sjanse og skal
prøve å gjøre det bedre, så heldigvis så fikk jeg satt inn den andre. Hva er grunnen til at Molde tar the double i år? Nei, det er fordi vi har vært det beste laget, rett og slett. Vi har en fantastisk spillerstall, en fantastisk trenerteam og en fantastisk klubb som har jobbet sammen som en familie helt siden Trolle kom og fra Ole Gunnar og Anvar her. Så vi bare bygger videre på det, og i år så har vi vært outstanding, så det er fantastisk. Gratulerer. Tusen takk for det. Her er Odd-spillerne, ansvart av lagkaptein Selma Hagen, på vei opp for å motta sine små pokaler. Det er en mager trøst, men det må være litt deilig bronse i serien og pokal til et Odd som virkelig har tatt steg denne sesongen. Ja, det har de gjort, og de ikke skal lære for den fotballen de har levert i 2014. Og de bidrar også til å gjøre en bra cupfinale. Første omgang, så, som sagt, hjemspilt. Og tight og tett, og kan du si taktisk bra gjennomført av begge lag. Mens forskjellen kom fram i andre, som Tor Ole også sa, at det var Molde som hadde lite hakk, større tempo. Raskere, hurtigere spillere enn Odd faktisk i fremste ledd. Det tror jeg avgjorde hele finalen. Det var ikke uventet at det var Molde som stakk av med seieren til slutt, men har, for å avslutte med Odd, her har de lagt et grunnlag i Skien som kan være bærekraftig også i årene fremover, Lise. Jeg håper virkelig det, for det er så gøy å ha et lag som jo har så mange lokalt utviklede spillere, og at de klarer å ta steget helt opp i det gjeveste selskap. Skulle egentlig bare mangle at ikke Molde vant dette her med den vanvittige stall de har, og ikke fått respekt fra noen, for de har dratt dette videre. Men det er utrolig gøy at Odd har klart å hevde seg helt i toppen. Jeg håper at de klarer å beholde ryggraden i laget og de viktigste spillere, så at de kan bygge videre på det. For de representerer noe som er bærekraftig over tid, og det har vært gøy å følge. Dag Eilev Fagermo tar imot hyllest fra konge og statsminister. Det må være stort for en enkel gutt fra Akkerhaugen. Nå begynner det å dra seg til. Dommerne skal få sin velfortjente premier. Det begynner å dra seg til, for straks skal Molde opp og motta sine pokaler, og ikke minst Kong Haralds pokal, som de kaller den på Oslo Øst. Vær så god, Andreas. Det som jeg tenker er litt moro med dette Molde-laget, det er jo at de er, sånn som Lise sier, en veldig bred stall med veldig mange gode spillere, og det lover jo, burde love godt for fremtiden her, og i forhold til det å få et norsk lag ut i Europa på skikkelig tom. Helt enig, men utfordringen er å holde alle fornøyd, for det er klart at Tor Ole har vært kynisk, og jeg synes han har vært smart, fordi at han har rullert mindre på laget enn Ole Gunnar, og når du skal ta over et lag etter Ole Gunnar Solskjær med de forventningene, så valgte han å ta tak i det defensive og sette en elver, han bytta mindre på den enn forgjengeren, og det tror jeg var smart for å sette sitt stempel, og så får man se om da bredden at de blir fornøyd, og den har man brukt for i Europa. Og for å bli vinnere, så er man nødt til innimellom å vinne nå. Altså, man trenger den første seieren. Og sånn har Molde gjort det nå. De har seriemesterskap og cupmesterskap en masse de siste årene. Og sånn kan de bli en klubb som fortsetter dette. Vi får se. Men i hvert fall så ligger grunnlaget der nå med et ungt lag som kanskje kan nå ut i Europa. Nå er de på vei opp trappa her på Ullevål og skal motta kongepokal. Vi ser skulle du her bli gratulert av generalsekretæren i fotballforbundet Siem. Vi ser Erna Solberg og ikke minst Kong Harald for alle sine velfortjente pokaler. Fotballpresident Yngve Alén ser vi også her. Gi klem til Sogndal, Per Egil Flo, fra samme gjeng. Tornekrattet, de har stått Molde nær i hele år. Vært ikke minst veldig aktive her på Ullevål stadion for å lage en god ramme både i Oslo, på festen og på cupfinalen. Kan du tenke her, ser jeg fikk pokalen og Knut Olav Riddarøy som var innom landslaget.
vært skadet en del, men altså, sitter på benken for Per Egil Flo, så det er klart at når du prater om stallen Andreas til Molde, så... Rindarø skåret jo cupfinalen her i fjor. Ja, og Ruben Gabrielsen fra Lille som sitter på benken, Bjørn Bergmann Sigurdarsson, altså det er en enorm bredde i stallen. Men han likevel vært smart og ikke ruller det for mye i sitt første år i klubben, Tor Ole. Det er ingen tvil om hva som har vært Norges beste lag i år. De vant... serien med god margin. Tok over 70 poeng, den magiske grensen i Eliteserien. Ørjan Håsholm Nyland er opp for tredje gang på rad, begynner å bli vant til å hilse på både statsminister og konge og annet. Og han er ikke gamle karen. Det er han absolutt ikke. Så nå spørsmålet er jo bare hvor lenge han blir i Molde. Ja, men det er klart han har fortsatt en vei å gå. Han har blitt kaptein og står på norske landslaget, men han har litt vei å gå for å bli stabil på et høyt internasjonalt nivå, men at han er en keeper som har muligheten til å utvikle seg internasjonalt også, det er ingen tvil om. En fin type. Her står han, kaptein for året, Ørjan Håsholm Nyland, med pokalen. Gratulerer, Molde! Molde for å være en kjøpeklubb, og sagt at suksessen deres er bygd på kapital. Mens Odd har oppnådd resultatene sine ved å utvikle egne spillere. Det var nesten som det var i scenesatt. En siste duell, et siste ord mellom gull og bronse. Fagermo og Skullerud. Et punktum for fotball-Norges mest omtalte ordkrig i 2014. Da blir det kapital mot utvikling, vet du. Det blir Goliat mot David, men vi kan ta det i en kamp. Lett sånn flåsete uttalser slår gjerne tilbake på en selv. Og alt dette på den heftigste scenen norsk fotball kan tilby. Alt er mulig i fotball, og spesielt kapital står ofte for fall. Nei, det hever vi oss over, vi i Molde. Nei, Fagermo han er jo ok, han, men er jo litt støgg i munnen sine da. Og det liker vi ikke oppe i Romsdalen, vet du. Han er jo i grunnen hatet. Det er bare en liten brikke, et stort spill. Husk, det er sikkert 40-50 personer i en klubb som skal gjøre en god jobb. Og det får du ikke til, uansett hvor mye penger du har. Og det er en fattig klubb, og så er det bare til, og er nesten bare til mange som spiller det. Hvorfor vinner Molde i dag? Fordi at de er bedre enn Odd. Ja, vi banker det. Hun tipper på 3-1. Og jeg tipper på 1-0. Det holder det. Det holder. Og så blir det den store festen i kveld. I Skien. Vi møter Norges beste lag. Men vi er nesten like gode, og vi har utviklet det selv. Blå statsminister med røde sympatier på cupfinalen. Erna Solberg kan bruke av oljefondet, som er det eneste som er større enn lommeboka til Molde, har denne mannen sagt. Det har selvsagt irritert, men det var kapital mot utvikling framfor 28 000 tilskåret på Ullevål stadion. Og det var utviklingen som hadde den første store sjansen etter 23 minutter. Velger en til Samuelsen som skyter! Frispark til Molde etter 33 minutter. Vegard Forn har krytt i venstre støvelen. Ja, det blir Forn, og så er det via en spiller. Første omgang er jamn. Etter 41 minutter får Andre Hansen til slutt kontroll over hissige Molde i nedboksen. Og like før pause er det alltid offensive Jarko Horme, som er nær ved å sende Odd i føringa til glede for sjefen. Men Molde hadde en del å rette på før andre omgang. Vi må gå i press defensivt, vi må støte i skudd, og så må vi fortsette å holde tempo i ballen og skape sjanser, men det kommer det. Og flere sjanser kommer til Molde etter pause, først og fremst til Fredrik Gulbrandsen. Og der er Gulbrandsen alene! 10 minutter etter viser 22-åringen helt Anna Kasse. Og det er Gulbrandsen som gjør det! Og det er Gulbrandsen som
sender Molde i ledelsen. Det veldig vanskelig å beskrive, jeg husker bare at jeg så ballen gikk inn, og så var det, nei, så bare glede. Skåringen sendte treneren ut i knestående jubelscener. Det der er dårlig knebøy. Moldes kapital i stående gledescener, mens trenerrivalen maner laget sitt likevel til kamp. Men Molde har matchvinnerne, og to minutter før slutt blir det avgjort. Fri, og der er det 2-0 vel! Det er mål for Molde, og det er definitivt toppskåreren! Og dermed tok Molde det dobbelt for første gang siden Rosenborg gjorde det samme i 2003. Da måtte altså Dag-Ele Fagermo gi tapt, nok en gang mot rivalene fra Molde. Det måtte Molde er så bra at vi er ikke så gode, rett og slett. Vi måtte få det maksimalt ut av det, og kanskje Molde slakket litt av, for at vi sannsynligvis skulle ta denne finalen. Men hvis du lurte, de selvutviklet heltene fra Telemark er tilgitt allerede. Nå skal vi opp til Skien og ta imot spillerne og hylle dem for den gode innsatsen og gode sesongen. Og så kommer det flere sesonger. Flere seier og flere mål. Så dette er bra. Fantastic stuff, boys! I'm very proud of you and you, what you've done this season. You can be so proud. This is unbelievable. Congratulations again. And let's have a good evening again. Kapitalstyrt eller ikke. Molde og Tor Ole Skullerud er en ny pokal og en ny titel rikere. Hei! Etter kampen har det vært finalebankett for begge lag på Hotell Bristol her i Oslo. Men det spillerne fra Molde nok gleder seg aller mest til nå, er å komme hjem og møte hyllesten i hjembyen. Og vi skal være med på feiringen i Molde i Kveldsnytt. Mannskapet. Ikke en gang Sørvesten har klart å fjerne sporet etter den store gullfesten i Molde i natt. MFK-gutta takket trener Skullerud og feiret at han førte dem helt i mål med The Double. Det har vært en fantastisk reise, og det topper seg med cupgull i dag. Men gullmedaljen fra årets serie og cup har også sin bakside. Suksessen i Rosnesby har nådd de store europeiske klubbene, og ingen vet i dag hvem som stiller i blåkvitt på Aker stadion ut på nyåret. Vi er et godt fotballag, vi presterer, og vi har veldig mange unge. Spillere i lag og i stallen vår. Både Fredrik Gulbrandsen og Mohamed Elionossi la inn gode internasjonale søknader da de skåret på Ullevål i går. At det blir bevegelse i spillertroppen vår i januar-februar, det er jeg helt sikker på. Men hvem og hvor mange, det vil tida vise. De beste de går videre, og det er velfortjent. Og det er både spillere og trenere og klubb forberedt på, så det er en del av gamet. Du da, hvis du får tilbud, hva gjør du? Ja, det får vi se på, så det skal jeg ikke si noe her nå på TV i hvert fall. Kongepokalen ble Moldes til odel og eie etter den tredje seieren på Ullevål. The Double har gitt MFK enda flere millioner kroner i kassa. Også salg av spillere gir mulighet til kjøp av nye talenter. Klubben ønsker å være så god og så attraktiv at vi skal selge spillere videre på et tidspunkt. Så da må vi også sørge for å være godt nok forberedt på det. Ja, Rune Hustad, hva er grunnen til at nettopp Molde klarer dette for andre året på rad her og vinne og bli den første norske klubb på 11 år som tar det dobbelt? Rett og slett fordi de har landets beste spillerstall og landets beste trener. Tor Ole Skullerud har videreutviklet det fundamentet som Ole Gunnar Solskjær la gjennom sine 3 år i klubben og ført Molde enda et hakk videre. Ja, har nå klubben det som skal til for å kunne dominere videre på en måte à la det Rosenborg gjorde i sin tid i norsk fotball? Ja, Molde er vel på sett og vis allerede det lokomotivet som norsk fotball har leit etter. 5 titler er det vel nå på 4 år. Og det er klart at med det fundamentet de har gjennom Røkke og Gjelsten og den profesjonaliteten som ligger i veggene etter Ole Gunnar Solskjær, så er svaret ja på at Molde kan bli Eliteseriens ledestjerne i årene som kommer. Det er kanskje ikke nok for deg som er ambisiøse. Det handler om Europa og utlandet her, og det har ikke vært noen enkel sak for norsk fotball.
Er Molde den som kan greie det da? Det er jo det som er opplagt målet til Tor Ole Skullerud nå. Det var ganske nære i sommer, en dårlig hjemmekamp og et brent straffespark. Men det som er problemet med Europa er at Norge har en fryktelig dårlig ranking og må gjennom kvalifiseringskamper, og der møter de veldig god motstand. Så er det faktisk trekninger som også vil være med på å avgjøre dette for Molde sin del. Men med litt nye spillere inn på laget så har Molde en grunnstamme som gjør at ja, de kan nå ut i Europa. Kort til slutt, hvem tror du reiser først av de spillere som er der i dag? Det er det som er problemet. Molde kan komme til å miste flere spillere i januar. Jeg har sjelden hørt Molde-direktøren være så klar på det som han var nå i intervjuet. Vegard Forren, Ørjan Horsen Nyland, Martin Linnes for eksempel. Og da spørs det igjen dette med Europa. Takk skal du ha, Rune Hustad, for at du kom i studio. Molde kunne feire sitt andre cupgull på rad og holdt ikke tilbake på feiringen i natt. Riktig god morgen og velkommen til sportsnyhetene her på Nyhetskanalen. Vi starter med Norges beste fotballlag, for etter å ha sikret seg kongepokalen med 2-0-seier over Odd, ble cupmesterne Molde hyllet som helter da de ankom hjembyen sent i går kveld. Molde er det første laget som vinner The Double siden Rosenborg gjorde det i 2003. Tor Ole Skullerus tropp er også det første laget som forsvarer en NM-titel siden Lillestrøm gjorde det samme i 1978. Det var med andre ord god grunn til å feire i Molde i går kveld. Og vi er utrolig, utrolig stolte av det vi har fått til. Vi har en gjeng med enormt gode fotballspillere, og så har vi Norges klart beste fotballklubb. Ja da! Hallo! Vi svever litt i høyla, og det har vi jammen fortjent. Så det er en spesiell opplevelse, det er fantastisk. Helt annen stemning var det i Bergen.